Hei, hei. Jeg skal lese en historie som skjedde på Nordfron, inn på Fryvølum. Det grenser jo til Sørfron, akkurat det plassen der. Og jeg synes det er litt morosomt, for at jeg var med en mor på seteren da jeg var jentunge. Og da var jeg mye bortover ved Fryvølen og hentet kua vår, og der gikk hun ofte. Som regel kom hun hatt selv da, men oss hentet hun. Og jeg lekte meg mye bortover der mot Fryvølen, veldig pent. Og det skjedde jo saker og ting på Fryvølen tydeligvis. Oss opplevde ingenting, men dette her er i historie som står til i bok som heter Huldra, som er skrivet om Per Ottesen. Og da skal jeg prøve å lese på dialekt. Jeg skriver på bokmål her, men jeg skal prøve å lese på dialekten min, som kommer fra Sørfron. Fryvølen, de ligger helt inn mot Rondane nasjonalpark, eller å si bare at de ligger inn, at setra ligger inn mot Rondom. Og det er den innerste seterstuen i Sødalfjellet. Helga og Ragnvald, de bodde der ihop med ungene sine i mange somre. Det var praktisk det, for en Ragnvald han kjørte mjølkebilen i Saoro. Og da var det noe greit å bo ved endestasjonen for mjølkeruta. De legde sko i setra, og Helga hun tok seg til å dyrestelle. De hadde både ku og gris, og det var nok å ta seg til. En fin sommermorgon i 1954 så skjedde det noe som Helga aldri kommer til å glemme. Ved 50 om morgenen hørte hun voldsomt gjelleskrammel oppe fra Frylia, mot nasjonalparken altså. Hun skimta svarte dyr og hvite høn, og snart kom det 7 kyr ut av bjørkeskogen. Flotte var dem. Og de stilte seg opp, side ved side, og danna liksom i geledd mot Helga. Etter kort så kom kyrne ned til porten på Setertunet. Der sto de i vegen som går rett forbi porten, og Helga la merke til at kyrne var så mjølkesprengde at det rende det ut ur juret på dem og ned på vegen så mye at det skumma. Det var vått i vegen etter mjølk lenge etterpå. Ragnvald han så mjølkeflekkene, men han kjørte ned over litt senere på morgenen. Og det var en fin bøling, sa Helga. Hun ante nok hva slags kyr det var, og var ikke overrasket at hun ikke fikk noe svar. Likevel så sa hun gong på gong, og dette var fine kyr. Og neimen, så fine kyr, dette var fine kyr, sa Helga. Hun er nå ikke så fin kua mi, men jeg går til kolel som hun er, sa Helga. Det kom ikke noe svar da heller, men kyrne de blåste inn og sånn, så grusskura stod, ristet på hugget og la på sprang. De sette rumpa til vær, så dansa de over mot denne store frua nist i hjørnet på setterkvea. Mjølka skvatt ut ur juren på kyen mens de sprang. Nest på kvea forsvant kyen. Helga hørte dritt i ingen lyd fra dem. Til og med lyden fra kubjølgen forsvant, forstumma. Kyen var svarte som kol. De var blank og fine og så fæt at det skjente dem, fortalte hun. Og hønna var drivkvite, det vil si kvite som snog. De hadde alle hadde blankpuss av messingbjøllo, men ikke gullknappe på da, slik som hun hadde håpet at de hadde, for det hadde jo etter huldresky. En liten kuriositet det var at kyen hadde noen gråe kuban som hun Helga aldri hadde sett maken til. Men cirka 30 år senere kom sønnen en Jan, som arbeidet for Alfa Laval, med et blått kuban som han synte henne. Helga sa at hun frøs over ryggen da hun så det, for det var her smaken med banna som hurderkyen hadde, bortsett fra farger da. Så der var huldra foran oss i utvikling, kommenterte hun Helga. Det er mange spennende historier om huldra.
Og det er jo ingen som tror på henne i dag. Eller? Hell heter det egentlig på dialekten min. Er det noen som tror på henne fra? Tja, si det. Ikke så godt, sa hun. Og mye tror på henne. Ikke så godt, sa hun. Ikke så godt, sa hun. Ha det.